abrirnos los co. Mira, Gabo. Dale, soy igual. Det lurte jeg oss på. Vi faen meg lost. Kan vi bare kjøre innover? Vi kjører innover. Faen. Det ikke langt ifra. Anta jeg. Nice. Nei, jeg vet. Så dit. Oi, var det? Sti?
kjører stien. Vi kjører stien. Fuck, it's your problem, dude! Yeah, bro! Kjørte ut med traktoren, ja! Å, oh, det kommer noen, det kommer noen! Ikke da! Hva så det? Å, oh, fy til helvete! Hvis jeg ikke lager å hoppe der nede, da? Hæ? Hopp der nede! Hopp? Hopp, ja! Hvor da? Der! Ja, men jeg dipser andre siden, ass! Seconds later. And I'm thinking you're not to me at all. Baby, the nights that we spend just go easy. I'm sorry I asked you to stay under the stars in the sun. But baby, these conversations will break me. I'm sorry I wear you like crazy. Giving you all that I am. I'm doing the best that I can. Jeg skal kjøre hjemme uten å stoppe. Jeg skal stå utenfor huset mitt neste gang jeg skal stoppe. Så da er det egentlig bare å begynne helt, helt hjemme. Og så gikk faen meg å gå på den tomme strømmen akkurat når jeg kom hjem.